Søndagskveld med nystemt flygel. Denne uka så har Ensemble Blå, som er distriktsmusikeren på Sortland, som består av ho Maria. Hei hei. Og ho Lisa. Heia. Og vi har spilt inn en låt av han Terje Nilsen som heter Jeg og min elskede. Men vi har jo ikke kunnet vært i lag, sånn at vi har suttet på i hvert vårt hus. Først har jeg spilt inn her, på det instrumentet her. Og så sendte jeg det over YouTube til ho Lisa. Heia. Og så begynte ho å spille inn cello og sang på to forskjellige spor. Lyden for seg og bildet for seg. Så viste det seg at lyden var ødelagt. Så da har du faktisk sunget inn på en iPhone der hjemme hos seg. Så sendte du tilbake til meg igjen over nett. Og så har jeg mikset det inn og klanget opp og så videre. Og så har jeg sendt det til ho Maria. Og så har hun Maria spilt oppå der igjen, og så tilbake igjen på nytt, og så ut på YouTube og på internett. Og det er jo spennende og interessant å se hvordan løsninger folk finner på i hverdagens side med å sitte hjemme og gjøre ting. Og så er det jo ikke minst interessant å se hvordan dyrene kommer fram når vi menneskene er inne. I Venezia så melder de om at delfinene er kommet tilbake. I et eventyrland mot evige nord, der hav møter himmel, fjell møter fjord. I en verden så liten, men enda så stor, bor jeg og min elskede. Bak blånende tinna og holma og skjær, blankskurte svaber med vindskjeve trær, fant vi to at hjemme var akkurat her. Jeg og min elskede. Men selv om høsten er stri og vinteren er lang, og sommeren kommer som dagen hver gang, fant vi tid til hverandre. Thank you.